Ja. Her går jeg og Emily. Yes, vi skal til Førde bibliotek, og vi gleder oss veldig, for der har vi en overraskelse. Her er vi nå inne i kulturhuset i Førde. Og her kommer vi inn i biblioteket. Gleder oss. Ja. Stå snart. Se her. Passer ikke den fint? Jo. Vi skal gi deg til Førde bibliotek to bøker som Master Chu har laget. Jeg ga deg på 90-tallet bok nummer 1 til gang Master Chu her. Og den dag i dag så leiste han ut. Nikolai fortalte meg at han hadde faktisk lånt den flere ganger. Så derfor så gir vi deg nå en oppdatering. Så jeg oppfordrer barn og ungdom, voksne, kom og lån juniorboken til gang Master Chu. Hei, det var deg! Her er vi! Ja, og en elev fra Sunnfjord. Ja. Vi hadde litt lyst til å gi noen på disse bøkene. Vi har to stykker, ja. Kjører du ikke bare én? To! Ja. Å, så heldig vi! Ja, egentlig. Ja. Jeg gleder meg veldig, fordi det er jo veldig greit. Du ser det er mye bilder, og det er god tekst, og det er god forklaring, og vi har mange barn og familier og ungdom i fylke som liker dette. Ja. Så jeg har lyst til å signere den en. Er det greit? Det er helt veldig, veldig greit. Er det det? Ja. Og så kan du få, her er et, det er sånn som jeg vet ikke om du kan bruke det, men vi lager ikke lenger disse utgavene. Vi har lyst til å selvfølgelig trykke flere opp. Ja. Men det er jo fakta og informasjon om, om press og foredrag i Førde. Ja. Jeg tok noe med. Ja, takk skal du ha. Og veldig tusen takk skal du ha for at du hadde lyst til å ta bøkene for oss. Hjertelig takk. Takk. Vi har lov å gjøre sånn nå. Ja, det har vi. Takk skal du ha. Takk. Ja. Kjempeflott. Ja. Vi kan, til Førde bibliotek, kanskje? Til? Ja. Førde? Så. Grunnlegger. Ah, Sunnfjord. Så. Rondo. Klubb. Ja. I dag var det 24. Det stemmer. Mars. 22. Ja. Vær så god. Hjertelig takk skal du ha. Tusen takk. Da skal jeg ta for deg på hylla i morgen. Wow. Ja. Ja. Det er et stort bibliotek. Og Emily er en viktig trener i Sunnfjord Kunstklubb, og hun har vært med på oppgaven i dag. Det var kjempegøy å få lov å gi de ukene. Vi har trening mandager klokka 7:30 og torsdager klokka 7:00 til 9:00. Så begynn på taekwondo på planen.